Takk, president. Når det gjelder disse forslagene til MDG, da, så er det jo flere her, og et av forslagene det er at Stortinget ber regjeringen å igangsette en utredning av veien fram mot fullt medlemskap i EU. Og så hører vi samtidig at representanten her sier klart og tydelig at det er ikke plass til mer oljeleiting. Og de ønsker å fase ut 98% av produksjonen vår innen rimelig kort tid. Men hvis vi skulle bli fullt medlem av EU, ville da MDG akseptert at det er EU sin etterspørsel etter petroleum som vil da påvirke og styre norsk aktivitet på norsk sokkel? Jeg tror det er en misforståelse at EU vil trenge norsk gass lenge etter 2040. De vil faktisk ha faset ut store deler av sitt behov også innen 2040. Og det er også noe av bakgrunnen for at vi har satt det tidspunktet for vår utfasingsplan for norsk olje- og gassindustri. Vi er derimot bekymret vi for at de investeringene som gjøres på norsk sokkel nå vil kunne ende opp som investeringer som vi ikke får tilbake på. At vi kommer til å tape store penger, at vi låser oss i en økonomi der hvor vi har raskt vil miste mange arbeidsplasser, så snart etterspørselen etter vår olje og gass går ned. Så jeg tror heller at det som er viktig nå fremover er å starte å investere i det vi trenger fremover, og ikke i det som har gjort oss godt i historien. Da oppfatter jeg det slik da, at det er det som EU revurderer sine planer og tempo fremover, så vil MDG støtte ytterligere aktivitet på norsk sokkel, det som EU sine planer har vært forskjuvet på. Det er slik jeg oppfatter det. Så er det jo slik også her i Norge at Norge har en veldig stor offentlig sektor, omtrent dobbelt så stor offentlig sektor som i EU. Og det er ikke tvil om at det er ingen land som har blitt så vellykka som Norge uten å ha en sterk og livskraftig offentlig sektor. Og privat sektor er, i motsetning til store deler av offentlig sektor, utsatt for konkurranse. De fremmer innovasjon, lønnsomhet og produktivitetsvekst og mye velstand å ha en god privat sektor. I forrige trontaledebatt, for ett år siden, så sa representanten president at vi måtte ha mer statskapitalisme i Norge. Står representanten inne for samme påstand i dag, når man nå tatt ordet for å bli fullt medlem i EU? Berg. President, jeg vil bare oppklare at det er ikke nødvendigvis sånn at Miljøpartiet De Grønne ønsker at vi skal gi EU alt det, all den olje og gassen de ønsker seg hvis de skulle utsette sine planer. Vi mener derimot at det er ganske mange land der ute som har mer legitim grunn til å skulle utvikle sine ressurser hvis det skulle være behovet. Men utfordringen vi står i verden i dag er at vi har funnet alt for mye olje og gass, og at verden er på vei mot 3-4 grader. Det er ikke en trygg og stabil verden, som jeg antar at representanten og hans parti ønsker. Så til spørsmålet om privat sektor, om vi ønsker mer statskapitalisme i Norge. Vi ønsker at vi skal gi norsk næringsliv, som ønsker å satse utenfor olje og gass, og på mer grønne alternativer, mer investeringer, og at man kan gå inn med statlig kapital, akkurat som man har gjort på norsk sokkel tidligere. Så vi har fremmet forslag om noe vi kaller SDGE, forløpig, men som er et modell fra SDØE.